Men nå skal vi reenakte første delen av den monomane fortiden. First as tragedy, then as farce. Storkunstsol Teddy Starten. Ikke aldri mer Hiroshima. Ikke aldri mer Nagasaki. Aldri mer Oslo. Aldri mer Stortinget. Vi vil nå transformere den sorte jernmannen her ved Jungstorget nordøstkant til Storkonsolstats-Teddyen, arbeiderkampens transformasjon til hammerfilosofi. Dette Storkonsol-Teddystatens hellige grenser. Jeg overgir til flammene klassekampen. Mot kunstens instrumentalisering for per se venstreorienterte politiske formål og politisk korrekthet. For det apolitiske grusomhetens teater. De fleste parten av de som var med i det kunstnerkollektivet var altså 70-tallister som hadde et idealistisk prosjekt om å skape et anti-autoritært samfunn. Men poenget var at tross denne intensjonen, tross både terapeutisk og kunstnerisk beskjeftigelse med disse temaene, så slo det langsomt om. Det ble selv et autoritært, sektelignende vesen. Det var farsen for Marx, ja. Men han mente ikke at man ikke skulle ta det alvorlig, tvert imot, mente Marx. Altså at nå faller vi ned i noen greier her som det gjelder å se skikkelig på. Hvis du sier at det tredje riket er en tragedie, og det er jeg faktisk ikke enig, men altså det tredje riket er verre en tragedie. Farseaktig tragedie. Ja, kanskje. Men altså, hvis du sier at i dag lever i farse, så blir jo det dere gjør vilkårlig. Altså, farse høres bare ut som you can do anything. Nei, og det tenker, mener du ikke? Jeg tenker jo på ham i USA som kom inn i en film og hadde maske på seg og skjøt publikum. Det en farse da, som du beskriver. Ja. Og dette er ikke minst en farse. Farse, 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 farse. Dette bestialitetsreligionens hellige essens. Dette de funksjonshemmede i vår kirke. Hei! Takk. First as tragedy, then as farce. Blødkake. Velkommen til Tildekkerei Kroppen og den statsorganen. Ja, lite ante jeg når Julian Blaue for cirka 4 måneder siden spurte om jeg hadde lyst til å være med på dette prosjektet,
at jeg faktisk skulle flytte inn på Henny Jonstad. Det dere ser her mitt rom. Vi har bare tatt ned alt fra veggene mine og flyttet det hit. Så nå føler jeg meg faktisk mer hjemme på Henny Jonstad enn jeg gjør hjemme der. Det veldig gøy å være i den rekonstruerte Frydmundgate 6B. Vårt utopia. Alt bort, bort. Mannen som prøvde å finne sin kvinne, for så å glemme at han noen gang hadde vært mann. Så farget jeg den lille barten over leppa di svart. Jeg så på deg. Så på at du ble Adolf Monroe. At du ble den monomane fortiden og den transvestittiske fremtidsutopien. Så gikk du på egne bein, mens tornekransen, fredsflagget og alle våpnene dine ble værende igjen hos meg, i oppgang B. Du gikk mot oppgang A, Arch, med en fot plantet i fortiden og en i fremtiden. Hverken dyr, kvinne eller mann, men alle tre på samme tid kanskje. Og med Hanna ryggen i ryggen.